Hallo og velkommen til dagens stream. Jeg håper dere har en fin kveld. Jeg har en litt rar kveld. Jeg har nettopp våknet. Jeg har vært på jobb, og så etter at jeg kom ifra jobb, så har jeg jobbet litt her hjemme, kløpt litt plan og sånn, helt til jeg begynte å regne. Jeg kunne ikke kløpt mer plan da. Og så ble jeg så trøtt, så jeg gikk og la meg og søvde sånn 2,5 timer, kanskje. God idé, Hilde. God idé. Jeg kunne ha tatt meg en te i stedet, eller gått meg en tur. Neida, jeg gikk og la meg i stedet. Det var lurt. Så jeg litt groggy, men det kan hende jeg ville ha vært groggy uansett. For jeg var veldig sliten, av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor, for har jeg egentlig søvd nok, og jeg har egentlig ikke jobbet så mye i dag. Men jeg var sliten. Så her er jeg, groggy og trøtt, og jeg prøvde å sminke meg litt sånn i full fart, for jeg steg opp et kvarter før jeg egentlig skulle streame. Men alt jeg egentlig gjorde var øyenbrynene, som alltid er litt sånn utfordring, og så øyenvippene, bare sånn at jeg ser litt mer våken ut. For med en gang man har litt svart på øyenvippene, så ser man plutselig våken ut, av en eller annen grunn. Det er merkelig. Så jeg vet ikke om det er noen her ennå. Vi får se. Kanskje snakke med meg selv som vanlig. Vel, jeg kan si hei til dem som sitter på YouTube. Jeg er veldig glad i dere. Det er koselig at noen av dere ser videoene mine ennå. Som sagt, jeg er trøtt. Dino Gamer er her. Hallo, velkommen. Du er den første personen jeg har sett i chatten. Gratulerer, gullstjerne til deg. Wee! Håper du har det fint da, Dino Gamer. Uff. Det er alltid litt kleint når du sier feil navn. På skolen der jeg jobber, så er det en ansatt og en elev som har ganske likens navn. Og i førre uka så kalte eleven ved læreren sitt navn. Og jeg fikk skikkelig dårlig samvittighet, fordi at den ungen der får det sikkert ganske ofte at noen sier feil navn på akkurat den ungen, fordi at læreren heter det samme, nesten det samme, men likevel. Hei, Dino Gamer. Jeg kunne ha sagt det så enkelt, men det ble bare tull. Så i dag så skal vi spille What Remains of Edith Finch. Og jeg gleder meg faktisk. Jeg har gledet meg helt siden vi spilte, fordi at det var veldig morsomt. Og samtidig så var det ikke, kan man ikke si, det var ikke sånn superskummelt, forutenom når vi satt på den dissa og skulle snu rundt. Da knøyte seg skikkelig magen min av en eller annen grunn. For at vi visste hva som kom til å skje, og så var det et eller annet med bevegelsen av liksom kamera og sånn der, og det føltes liksom sånn at når du tippet opp og var helt opp på det øverste, så ja, det var ekkelt. jeg likte det ikke. Det er bra, det går bra, Dino Gamer. Jeg tenkte å si igjen at jeg er trøtt, men jeg tror jeg har sagt det sånn 10 ganger allerede siden jeg har begynt å stream. Så la oss heller starte spillet. Tror dere ikke det? Så jeg får til å fikse alt som skal fikses. Jeg holder på å mute meg selv. Det lover jo godt. sånn der. Skal jeg... Åja, takk. iTunes. Jeg bruker faktisk iTunes til å kjøpe spill og sånn. Men det skal legges ned nå. De skal heller ordne 3 forskjellige apper. Men i stedet så, i stedet for å ha liksom en app for podcaster, filmer, musikk og sånn der, så ordner de 3 nye apper, sånn som jeg skjønte. Og jeg liker det ikke, for jeg liker veldig godt å bruke iTunes. Spill, hører dere. Filmer på iTunes er ikke det beste. I alle fall... Det jeg har erfart er at hvis du kjøper en film der,
Og så hvis du ser filmen da, så må du se den i iTunes. Men så etter hvert så blir lyden usynkronisert, og da må du pause filmen, vente et halvt minutt, og så start filmen igjen. Og det fryktelig irriterende. Hallo Mir, du har ikke gått glipp av noe som stresser livskiten ut av deg. Ikke meg heller. Vi har ikke disse, vi har nettopp begynt egentlig. Jeg bare fortalte at jeg kommer til å savne iTunes. Fordi at det det jeg bruker faktisk til å skaffe meg musikk. Så vi skal inn i det rommet her. Jeg husker ikke helt hvem sitt rom det her var. Det finner vi sikkert ut her. Sam. Sånn vi... Åh, oh, det... Jeg tror det er feil. Vi må gjøre ting. Det hadde jeg helt glemt. La meg også flytte den. Åh. Oh. Det er Sam. En eller annen unge. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Mm-hmm. Oh yeah, I can't steer. Am I gonna have to shoot anything? It's a honey trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Hvorfor, hvordan fokuserer vi? Shouldn't we be leaving? Just wanna get a shot of you, Dawn, then we can take off. Oh yeah, there it is. Var det noe andre knapper man kan bruke? Not quite. La meg bare se på kontrollene. Det var ikke så veldig mye hjelp. For jeg må gjøre det klart. Kan jeg... hvis jeg holder inn, hjelper det ikke. Vi kaster bort mye film her nå. Der er det, tar det bare kamera. Tar bildet, mener jeg. Shift funker ikke. Kontroll. Alt. Q. 1. Tar den heller. Mellomrom, da blir det også bare at man tar et bilde. Er det noen av dere som husker? Jeg prøver å huske tilbake til... For jeg prøver dere hjulet på datamusa, og det funker ikke. Hallo, pizzagutt! Jeg skal bare ta og søke opp... spillet... sine kontroller på nett. Det var egentlig ikke så veldig mye til hjelp. Take photo. Vi søker på det. Jeg tror jeg må gjøre bildet klart, liksom, men jeg vet ærlig talt ikke hvordan. Ah! Piltastene gjør det. Jeg fant det ut. Sånn. Det ble faktisk ganske fint, da. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Ah, jeg kunne ha brukt dobbelt VHS, så... Wow. Please just take the damn picture. Hey! Language! Hvordan bilde skal vi ta nå, da? Oh, hva er det gule tingen her? I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit! Odin Finch National Park. Okay, got it. Oi. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. A camera's older than you are. Okay, hva er det her? Ikke noe monster. Greit. Oh. You're right, Dad. It's starting to clear up. Stay focused. Aww.
Skal vi... Ah! Hvem sin båt det her? Som det bort da? Definitely should not have drunk all that coffee. Just det. Står faren og pesse her, eller noe sånt? Nothing quite like being outside. Oh. Hold still while I take a picture of you. I definitely... Hey! That's wow. A keeper. Oop. A little more gas in the tank, I guess. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. No. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Poems? Det var vanskelig å få det til å bli... Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Don, don't you think you could find something more interesting to photograph? Nei, ikke egentlig. Hunting season. I found an old logging trail. There were deer everywhere. Huh. Oh, dear. I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time. Hva om jeg ikke har lyst til å skyte noe, da? Give me a minute to check the map. Oh, du har fisk. Oi, oi, kjempefint bilde. Det ikke noen monster i skogen heller. Let's see. Good eyes, Don. Jeg ser den. Before you take the shot, let me get a picture of you. Oh. Okay. Vi må skynde oss å finne ungen, sånn at vi får til å skyte stakkars dyret. Hun er ikke oppe i treet. Oi. Oh, ja. Dad, I... Kjem hun til å skyte oss? Let me get behind you. Do I have to do this? Don, you don't have to do anything. Great shot, Don! For et fryktelig bilde. I'm proud of you, Don. Always remember that. Okay? Oh! Det en sånn timer her. Sorry, Don. Just gotta reset Oi. The timer. Søren. Nei. Hvordan? Ok. Dad, it's twitching. I think That's it's totally so... normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about it. Dad! Oh, da. Well, that was a koselig bilde. Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Wow. Oops. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Så tror hun med kapsen var hun vi var med på tur. Hvis tenker jeg. S. Finch. Oh, her kamera her, så greier. Men lås, kan vi... Vi kan ikke åpne den. Det var greit å ha et gevær. Her er også et kamera. Masse... Det negative, det heter. Tror du det? Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it.
Det kan godt være. Her det sånn fotolys, tror jeg. Ja. Det en utstoppet katt? Det ser litt sånn ut. Prone. Skal vi se. Vi hadde ikke noen lommelykt, hadde vi det? Prøve L. Nei. Kai sine greier. Parfumeflaske, bok. Kikkert og litt forskjellig sånn. Er det noe her vi ikke har oppdaget? Nei, sånn kan jeg se ut gjennom taket. Hvordan i alle dager så ikke den døra her? Her ventilasjonssystemet. Jeg håper virkelig ikke en Sondre her. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Det kan jeg skjønne. Når alle sammen bare døde på merkelig måte. Finch control. så søtt. Ja, der. Takk. Oi! Babyrom. Det jo ikke creepy i hele tatt. Det huset bortpå. Altså, om de er forbannet eller ikke, da, er jo egentlig opp for diskusjonen, for egentlig kan det jo hende at de bare har fått det for seg, sant? At de er forbannet. Og at derfor så dør folk, eller sånn. Vet ikke. Divorce contracts. Nei! Hvorfor? Tosk. Bare for at jeg rører på musa, så har jeg ikke lyst til å legge den ifra meg. Jeg har lyst til å lese. Ok. Så Kai hadde lyst til å skille seg fra Sam. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Oh, en frosk! I think he saw things the rest of us don't. Jeg fant faktisk en frosk i hagen i dag. Jeg redda han ifra plankøperen. Hvorfor følger den etter? Det er en sånn der, en. Som han liksom vrir opp, og så færer han sin vei. Hold over, Gregory. It's time to... Hold on, sweetie. Tror dere hun dør? Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now. Ja, pappa. Så koselig. Bobler med ender i her. Jeg tror Sam kanskje er litt gæren. Nei, ikke Sam, men ungen er gæren. Oh! Jeg kunne gjøre ting. You reminded me so much of Calvin. Lost in his imagination. Ok, jeg kan enda bruke frosken. De følger etter frosken. Ok. Oh my god. Du.
Oh. Jeg tror ikke det her er så lurt, men jeg har veldig lyst til å ha på mer vann. Oi. Sure made him happy. Ok, vi har en kval. Kan vi ta ned bokstavene? Da ble det Gregory. Hvorfor er det fullt av bokstaver som... Ok. Dette er et rart spill, er det ikke det? Jeg har lyst til å få ned flere bokstaver, men... Jeg tror man får en... Kom igjen! Vi kan ikke hoppe så høyt lenger, da. Oh, never mind! Vi må hoppe på kvarn. I know how silly it sounds. Hey, Bubble. I worried about a baby being too happy. Okay, jeg tror vi må hoppe på kvarn igjen. But I can feel him slipping away. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Okay. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Oh. Hold on, I don't want Gregory to hear this. I wish he could have told us. About the world he saw. Vel, jeg tror kanskje vi drukner, folkens. Hey, there's so much I don't understand about Gregory. Ok, vi er en frosk. Håper den haien fra tidligere ikke kommer frem. Jeg tror vi må bort til karen, tror dere ikke det? But I know what happened wasn't your fault. Ok, vi må prøve å få ut den her, må vi ikke det? Hallo! I'm sure he's happy. Ok, vi er ferdig inn i lyset. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Ok! Så etter at ungen død, så ville hun skille seg med han. Ok. Ungen drukna tydeligvis. Så det var jo koselig. Ja, stakkars Gregory. I can't imagine my mom ever writing poetry and yet. Gus. Han levde i 13 år, cirka. Jeg håper virkelig ikke han... hopp ifra dessa eller noe sånt. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Oh. Oh, okay. Så koselig. La oss samle opp alle bokstavene. Oi, sorry folkens. Hva som står der da? My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom, were the words that I now pronounce you husband and wife. Tror vi finner flere bokstaver her oppe.
Ok, vi kan ikke angripe den. Kanskje jeg må fære over den her? Nei. De her rører på seg når vi... Vent, hva er egentlig det her? Tenkte å si, er det noen strømlinje her vi kan... ja, ikke treffe noen ledninger. Det var det jeg også tenkte på, kanskje det er det som skjer her. Vent, får du ikke se her oppå? Oh! My god. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined, and as a sign, held up his middle finger. Wow. Wow. The wind picked up, and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Men ikke vi, tydeligvis. Vi står ute i regnet. I stedet for å være med inn i teltet. Så det er jo koselig. Ingen bokstaver her. Oh! Ups! Sorry, folkens. Rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Yeah, no, so... The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Håper folk var ferdig med møblene vi har plukket opp. Ok, jeg er ferdig neste tekst. Oh! Shit! I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone. Just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Ok, så han var ute i uvær, og så blåst teltet. She never talked about him, but mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Han var en liten skitunge egentlig da, men samtidig, trist. Han var bare 13 år. Ok. Oh, her er det en plass vi kan... Oh my god, vi kan klatre. Vi er kanskje gravide her. My mom dug the loft after her brothers died. Men vi klatrer den. At the time, it was as far away as she could get. Det er jo sikkert lurt. Oh my god, det her var jo koselig da. I Pride Month og greier. Holy Bible. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. No. Kan skjønne. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Han så jo trivelig ut da. Han jo død? Det er som sagt veldig kreative dødsfall i spillet her. Det må sies. Vi må vel ut her? My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Louis was born a year later. Her er det enda flere som missing posters. Se. Vi begynner å komme ganske høyt opp da. Jeg er litt spent på hva som skjer. I don't think mom knew where else to go. I'm sure Edie was happy to have her back.
Oh, de har plantet her oppe. And to see kids in the house again. Jeg vet ikke hva slags planter det her men jeg vil si at de tingene som stod rundt dem så kjempesnede ut, som det skulle jeg hatt i min hage. Skal vi se hva vi finner her da? The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Altså, man kunne jo brukt noen av de rommene som var fra før, altså, men... Ja. For a while, things were good. Almost normal. But it didn't last. Så de hadde sitt eget lille klasserom. Great job! Oh my god. Ok, det ingen oppe her. Det bra. Men det så ut som et veldig trasig bur for en gnager. Fact or fiction? Står det noe på dem her? Nei. Her står det en laptop, da. To teach and to learn. Seven ways to create a fulfilling classroom. Dawn Finch. Så hun har faktisk skrevet bok. Jeg liker ikke helt at hun kanskje blander religion inn i skolen, men den også. Hva er sin smak? Skal vi se, jeg har egentlig ignorert chatten ganske gærlig. Men ja, jeg ser dere har vært ganske aktiv. Ja. Kanskje klassedyret ligger i kjæledyrskravplassen? Jeg tipper kanskje det. Stakkars lille skapning. Beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Oh! Så det her er slottet hans, da. Så søtt. Vi kan se igjennom hølet. After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Ah, så han likte å male. Sånn der så gulvet mitt ut på mitt gamle soverom. Jeg var ikke så nøye på om jeg grisa på gulvet når jeg var lite. Jeg liker at når man ser ned, så ser man faktisk magen hennes stekke ut. Det, ja. Det er en sånn fin liten sånn detalje. Se her. Jeg vet ikke hvor det her eventuelt skal være. Eller om det bare... Eller sklie i alle fall. Kanskje det er en sånn fiktiv plass han har lyst til å bo eller noe. Kan jeg... Åja, søren. Jeg trodde jeg måtte gjøre noe. Ja, det var Milton som var forsvunnet. Men jeg vet ikke... Men det er fotspor her. Ser dere det? Det er noe oppå her. Han er 2 år yngre enn meg. Han er født i 92. Jeg er født i 90, så her brukte han å stå og male, da. Kult. Jeg tror ikke vi har vært oppå der. Dit får vi etterpå. Men først må vi se hva som skjedde med Milton, tror jeg. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Han forsvant vel noen søstre eller broren døde. Ja, broren, for jeg tror hun her hadde 2 brødre opprinnelig. Der. Sånne her bøker brukte jeg å lage når jeg var liten. Faktisk. Det var ganske morsomt. Ok. En magisk...
Han försvann igenom en dörr. I was 4 when Milton disappeared. Ja. Eller kanske han inte död när för jag tror brodern hennes Edith är född i 99. Nej. Det var inte när han Louis död att han Milton försvann då. Han försvann i 2003. Men så kan försvann han liksom genom den dörren han hade markt henne då. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Tror vi må sjekke her. Her er det maleriet. For jeg tror ikke vi kan gjøre noe med den døra. Jeg tror ikke det er noe vi kan gjøre her. Jeg tror det er bare liksom en sånn illustrasjon på at han ville vekk, kanskje? Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Men vi må vel oppover dit da? Jeg tror ikke det er noe på baksida her. Nope. Da går vi dit opp da. Det høres ut som en koselig plan. Jeg tror ikke det er så lurt, egentlig. Men Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. In the boat? Altså, dem som har bygd opp dette huset her, jeg tror de har ikke tenkt så mye sikkerhet, kanskje? Som de kanskje skulle ha gjort. Oh. Louis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Jeg tror han likte marihuana i alle fall. Nei, jeg snudde meg bare din sopp. Jeg vil ikke ut herifra. Gå inn igjen. Så han forsvant i 2003, han, broren, han Milton. Wonderland. Louis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Wow. Så meg altså, med andre ord. Det er musikk i bakgrunnen. Ja. Så det her var det som var i skapet hans. På jobb, sikkert. Don Finch. Dear Mrs. Finch, as Louis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Oh. Newly sober, I believe Louis first noticed the monotony of his daily life. Yeah. Oh, we should have them dit borta. But he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to... Skal vi putte hendene våre sine? Det går ikke. What to do? Dette er liksom alt jeg kan gjøre. Åja. Jeg prøver liksom, jeg får ikke til å ta bort den her. Hvis jeg trykker på den, så skjer det ingenting. Så trykker E.
Jeg skjønte akkurat plutselig at jeg kunne styre han her. Dette kommer ikke til å ende godt, gjør det det? Fordi at nå driver bare å styre han. I asked him to describe it. Lille fyren. He said he started small. Imagining a labyrinth. He'd feel his way about. Oh. Good. Okay. Then something moved. Bats. And toads. And things that have not names. He knew it was all in his head. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. Jeg vet ikke om dere skjønner det, men jeg styrer både fiskedrepinga og han lille fyren samtidig. Så jeg følger ikke så veldig godt med på fiskedrepinga. But he found something more. Oh. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. I spoke with his boss. But he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Eller følger jo ikke med på hva jeg gjør da. I hele tatt. Jeg følger bare med han lille mann. So I let him go on. Det var ikke lurt. Er dere bekymret for handa mi? I even encouraged him. It seemed very promising at first. En hund! He told me he'd made a new friend. Kom! Kom hund, bli med meg! On the edge of a city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Som i Minecraft altså. Then he made musicians. Hvor er hunden? Åh, der er hunden. Nå, det er så søtt! De er superglade for å se meg. He talked about starting a band. Oh shit, jeg skal ikke inn der. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. Oh my god, de har et fiskemonster. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him. At all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination. So he could do whatever he wished. He held an election for mayor. And he won. Whee! That was skikkelig Mario, da. They begged him to stay, but his mind was already wandering. Aww. It became a game for him. Get away from here! We have a boat. Herlighet. He'd conquer a city, then immediately push on. New Lewisville. Lewisville. Skal vi se om vi får båten rundt Lewisville. New Lewisville, faktisk. Den var litt vanskeligere å styre. St. Louis. He started drifting away from our reality. Oh, shit. Vi krasjer. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery. Oh! Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Hey, mamma. Alt jeg har lyst til å gjøre er å kjøpe fisk midt på natta.
In Lewisburg, he heard rumors of a... Beautiful prince. Beautiful prince. Vilken färg. Se hur pen han var. Det var en vacker prins. The prince was on his own quest for... Sinister serpents. Det hørtes koselig ut. Sinister serpents. Oh shit. Jeg har veldig skvist han, så det går nok bra. Oh. He followed the sound of his... Electric sitar. Electric sitar. Vi bommet på en. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Oh. Even then, his logic remained sound. Hey, min kjære. Oh, Gud. He knew the world was all in his imagination. Det var plutselig mye vanskeligere. Gud, det er fesk overalt. But he was so proud of having created it. In his own eyes, he'd become something greater than a king. Come. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. Hmm. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Okay. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. Okay. Jeg kuttet hodet til hunden, holy gud. Kast en fisk som har hodet. Det skulle jeg ha prøvd. Det er dessverre litt for sent nå. Sorry. We began to forget the world we know. Oh, her er skapet vårt. Altså, som en liksom wannabe-forfatter, så skjønner jeg faktisk litt det problemet med å ha litt for mye fantasi. Kanskje ikke til det her nivået, men... hvorfor sender vi fesken? Oh my god. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Der er Lewis. Tror jeg. Jeg tipper det. Hey, Lewis. He began to despise the man with a royal contempt. Jeg tror han står i sin egen lille verden, for å være helt ærlig. I still thought I could save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. Oh! The palace would be packed with his companions. Ja, hun her da? Alle er super happy. Nei, kjempestor katt her. Including the wise Calico, who'd insisted on advising him. Molly er katten, ja. Det var hun som fløy! Husker dere det? Hun som var en haj og litt forskjellig.
Hunden blir en fisk. Oh no. Hei. His prince waited, holding his crown. Aww. Min kjære prins. There was only one thing left to do. Gift seg. Putt handa inn I der feskeshopperen. Åh. Oh. Han... Ikke handa, folkens. Bend down his head. Mm-hmm. Hei, kjære. Rest, I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Jeg var alltid redd for Hanna. My brother was really cool. I wish you could have met him. Aww, Louis. Han så veldig trivelig ut da. Jeg var redd for at det var Hanna som skulle bli tatt. Men det var det hodet. Hvor skal han nå? Ut døra? Vi kan enda lengre opp. On the way back from Louis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. En Edie da? Vet vi hvordan Edie død? Sorry, jeg må bare se her. Jo, det var jo... Hun ble jo dårlig. I wish we'd stayed. But I understand why we left. Litt sånn ekstra kjøkken. My mom ended up leaving everything behind. Så trist. Masse av bøkene hennes. What happened that night had been coming for a long time. Maybe it should have come sooner. Edith. Oh. But it had to end one way or another. Oh. All that's left now was to tell you about that last night. Shit. Vi klar? Sikkert ikke. Oh, et hus av papir. Det var kult, egentlig. Edith. Edith Finch. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, To our final night together, and all our final nights apart. Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. Okay, so we have fått en gave. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. Oh, but later, when my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Or that Edie had a key to it. The thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Der hører du. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's
best if Edith and I leave tonight. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Send her to nursing home, the Litchland. History of the Finches by Edith Finch. Ikke Edith. Hallo Sigurd, velkommen. Vi skal nå finne ut hvordan den siste natta, eller siste kvelden I huset, hva som skjedde egentlig. For de for jo I full fart. Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. Oh. That night, the tide went way, way out. Oh my god. It was the first and last time I ever saw the old house aground. Oh shit, we can go to huset. An earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. Oh, shit. But I never thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. Oh, well, det var jo bare å gå rett frem da, egentlig. Men det vanskelig, skulle jeg. Jeg går rett frem. I got turned around. Det var en stein der. Jeg går rundt den. Jeg hadde nesa mi peka mot huset. For a while, I wandered. I started seeing things. Ok. Det kan jo hende at hjorten ville spise litt tang, da. Det kan jo være. Things I'd forgotten had ever existed. Sånn som jeg... But when I saw them, they felt like old friends. A sang? That night, a lot of things came back to me. Oh. Or maybe I came back to them. Vi fant huset. Hva det der? En figur, tror jeg. Den hagegnom. Jeg har alltid ønsket meg en hagegnom. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it, let go! Altså... I kicked and screamed, but... Mom dragged me to the car. Mamma, jeg ville se hvordan huset så ut på innsiden. I never saw great-grandma Edie again. Aww. Edie. The next morning, the band came to pick her up, but she was already gone. Aww. After that, we moved around a lot. Nå, det der brukte jeg å gjøre. Å ta handa ut gjennom vinduet, og så kjenne lufta. Det går bra, Mur. Oh. Det kommer bokstaver ut av den. Jeg må bare reste på den. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. Oh. The rest happened pretty quickly. Aww. She got better for a while. And then she didn't. Aww. Type kreft, kanskje? And then I was alone. The last Finch left alive. Mm-hmm. Eller broren vår, da, men... Until I found out about you. Oh, ja, babyen. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever,
maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. Sant nok. Oh. This journal was supposed to be for you. Är vi en baby som... But now I hope you'll never see it. Krabba ut. I just want to meet you. And tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now... Så jag dö. Things didn't work out that way. Dödde under födseln, kanske? This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. No. Gravdatt med huset da, i det minste. La barnet spille spillet, så forstår det nok. For Shirley Dallas. Ja. Det var en pen dame. Ian Dallas. Creative director. Kult at det er sånn barndomsbilder, altså dem som... har vært med og spilt det her, tenkte jeg. Nei, ikke spilt, laget det her. The Baby Natt med datamaskinen, jeg synes jeg har sett før, men jeg vet ikke. Ok. Hun død, ja. Hun jeg spilt som. For eneste grunnen til at ungen leste dagboka hennes var at hun var død. Men om hun død under fødsel eller ikke, det vet jeg ikke helt. Usikker for å være helt ærlig. Det var et Hademyr, takk for at du var her og holdt med meg selskap. Det var et veldig interessant spill, kan man vel si. Jeg likte veldig godt det, ja. Det var en liten erfaring, kan man vel si. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, ærlig talt. Et par ganger var jeg litt frustrert over at jeg ikke fant ut hva jeg skulle gjøre, men så samtidig så var det egentlig bare å utforske det rommet man var i, og så poppet det som oftest opp noe. Jeg likte de fleste dødsfallene var interessant. Som oftest så var det også liksom litt sånn her overraskende, kan man vel si. Sånn som han som jeg forventet skulle mest handa si og blø ihjel, liksom, men så tok han faktisk og puttet hodet sitt inn i den samme maskinen som han har halshøgd fisk på den siste tida, liksom, før han død. Sti og koselig. Jeg lurer også litt på om var de faktisk forbannet? Eller var det det at de ble påvirket til at de trodde at de var forbannet, som gjorde at de død? Kalv og Linde lagde kjøleskapet. Bye bye. Ok. For tingen er at, altså, sånn som han som høgde hodet til seg selv, basically. Jeg vil jo si at han hadde jo psykiske lidelser. Han gikk til psykolog, han brukte narkotika, eller i alle fall marihuana, kanskje sterkere ting også, for alt vi vet. Men det kan jo hende at han har vært påvirket til det å veste at å, jeg kommer mest sannsynlig til å dø ung. Hvis folk tror det, så blir de å kanskje ta flere sjanser. De blir kanskje å føle at det er ikke noe vits i å prøve. Det er bare å gi opp, eller å forsvinne ut i en
fantasiverden fordi at du ikke føler deg vel i din egen verden på et vis. Jeg vet ikke helt. Men noen av de dødsfallene var veldig sånn random da, så jeg vet ikke helt. Men sånn som han som var ute og jakta med datteren sin, og så ramlet han ut fra et stup. Det virket jo som at han var en person som kanskje tok litt sjanser og var mye ute der, liksom. Mye ute i naturen og ute i skauen og sånn der. Så jeg vet ikke. The End. Ja. Jeg vet ikke. Jeg likte i alle fall spillet veldig godt. Og da er det... Oh, the replay a story option is now available. Select edit to play from the beginning. Ok, så hvis man vil, så kan man tydeligvis velge en story. Det, ja, interessant. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg kanskje ender streamen der. Jeg likte egentlig alle storyene, helt ifra Arne Odin som drukna med huset til vel Edith og for så vidt sin historie den siste natta. Det var litt hjerteskjærende at de for ifra og Edith. Hun virka som en kul dame. Men jeg vet ikke, jeg likte spillet veldig godt. Det, ja, og så det er så godt å fullføre spill. Og det er derfor jeg er så glad for at jeg har begynt å streame. Fordi at når jeg ordnet YouTube-videoer og sånn her, så fullførte jeg nesten ikke noe eneste spill. Ikke et eneste spill, mer eller mindre. Men nå som jeg streamer i tillegg, så får jeg faktisk fullført litt ting. Og det er bra. Så i morgen så blir det stream. Jeg tenker jeg skal streame et spill som jeg har fått sponset. Hvor vi skal styre en ubåt. Og da har jeg også gjest, så det blir spennende. Kanskje bare krasjer vi ubåten i sånne her 2 timer. Vi får se. Forhåpentligvis så går det bra. Vi skal øve oss litt for streamen. Sånn at det ikke blir helt elendig. Så takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste stream/video hvis du ser det her på YouTube. Ha det bra!